Vi har ikke snakket om det før. Ikke engang med Cecilie. Kanskje er det ikke noen ting å fortelle om. Det er så vanlig alt sammen. Men likevel kjennes det vanlig. Det handler om mine følelser. Men også om Cecilies følelser. Om følelsene til Stian. Det handler om et kyss. Skal du noe i morgen? Nei. Blir du med å svømme? Mm. Ha det bra. Ha det. Jeg er sikker på han er noe for meg. Det høres sånn ut. Ja. Det var det jeg visste. Han er min type. Hvorfor det? Kan ikke du spørre meg om jeg vil være med å svømme? Hei. Jeg heter Stian. Peder. Jeg er nødt til å flytte inn til moren min i 5. etasje. Ja. Kunne jeg få låne knipetangen, nei? Det er noe gære musikk, kan jeg skjønne. Bare vent litt, så skal jeg hente den for. Takk. Arbeideren som ble en oppdragsfører. Mannen har vært ansatt i Vinmonopolet og senere arbeidsprodukter i 2014. Likestillingsombudet mener at Volga kommune i Hedmark bryter likestillingsloven. Kommunen utfører i Vinmonopolet og her. Takk. Likestillingsombud Annelise Ryl sier at adgangen til å særbehandle menn er snevrere enn adgangen til å særbehandle kvinner. NRK Dagsnytt, Jan Erle. Hallo. Hallo. Synes du den er pen? Sikkert. Jeg tror jeg er forelsket. Du kjenner den jo ikke engang, jo. Har du aldri vært forelsket? Jo. Har du lyst til å bli med til å danse, eller? Ja. Cirka? Ja.
Er du sammen med Cecilie? Ja, på en måte. Ikke sånn, egentlig. Er du sammen, eller er du ikke sammen nå? Ikke på den måten. Skulle du måske ut i kveld? Nei, jeg må hjelpe mamma i kveld. Er det noe du kan hjelpe med, eller? Nei. Skal vi gå opp med Alex? Blir du med, eller? Nei. Hva?